Takk, president. Det kunne ha vært logikk i Senterpartiets forslag om at når et land trer ut av EU, så får vi tilgang til et mindre marked gjennom avtalene, og at de britiske kvotene for tollfri import av jordbruksvarer burde gå i fratrekk. Men det hadde betinget to ting, president. Det ene det er at andelen av importen fra Storbritannia hadde vært så stor at det var naturlig. Og det andre er at vi hadde en avtale liggende der den ene parten ensidig kan gå fra deler av avtalen. Ingen av de to betingelsene er til stede, president. Avtalen som vi har inngått med EU tar ikke høyde for brexit. Så er det sånn at skiftende regjeringens erfaringer de siste tiårene er at EU ønsker økt markedsadgang til Norge for landbruksvarer. President, på bakgrunn av det så har det liten hensikt å kreve reforhandlinger av eksisterende avtaler med EU om handel på bakgrunn av brexit. Vi må huske at handelen med landbruksvarer mellom Storbritannia og Norge har vært beskjeden. Importen fra Storbritannia utgjorde 2,6 milliarder i 2018, og total import fra EU var på 45 milliarder. Importen fra Storbritannia utgjorde altså da 4% av den samlede handelen i EU. President, regjeringen ivaretar interessen til norsk jordbruk gjennom velfungerende importvern, bilaterale og multilaterale forhandlinger om handel. I de kommende forhandlingene med EU på artikkel 19 vil regjeringen vektlegge at britene ikke lenger er en del av det indre markedet. Norsk landbruk blir godt og offensivt ivaretatt innenfor de rammene som vi har.